Jeg heter Erik Valnes. Jeg kommer fra Sørreisa i Troms. Bor i Tromsø. Jeg er langrennsløper. Jeg vil si at jeg er en rolig, sindig kar som tar ut energien min på trening og i skiløypa. Det trives jeg godt. Langrenn for meg begynte jo ganske nært huset der hvor jeg har vokst opp i Sørreisa. Å ta med seg en spade og bygge et hopp. Det var egentlig sånn det har begynt, og så litt sånn helgeturer med familien og sånt. Og fant en glede med det, så ja, det er jo hjemme egentlig det har begynt. Vi var en liten gjeng i Sørreisa når jeg var 8-9 år, som var på en måte litt ivrig da. Så det, jeg husker veldig godt mitt første skirenn. Jeg tror ikke jeg vant det første skirennet jeg gikk, men jeg tror kanskje jeg vant det andre. Så akkurat det husker jeg at det var litt sånn, oi, det her var jo kjempeartig. Det skal jeg gjøre flere ganger. Det store valget var vel kanskje sånn når jeg startet på videregående og skigymnas, og det ble litt sånn, nå skal vi satse litt ekstra da. Men det har bestandig vært veldig naturlig for meg å drive med langrenn. Det er liksom fortsatt en sånn guttunge i meg som synes det er veldig artig. Det er jo et slit å komme ut og trene. Det er ikke bestandig like artig, men det er bestandig like godt å være ferdig å trene og slappe av og kjenne at liksom roen senker seg i kroppen etter en god og hard treningsøkt. Det er en fantastisk god følelse. For meg så er det å være på samlinger med kamerater og sånt, det er veldig viktig, og det er en stor del av det å drive med der. Jeg blir ikke så fort stresset, altså det er av og til jeg har tenkt at kanskje nå burde jeg bli stresset, men så får jeg ikke telt. Så det kan jo være en bakdel i konkurransesituasjonen, at med tanke på å få fyrt seg opp og få tenning og sånt, så ikke et kjempeproblem, men det er en liten svakhet. Det er jo viktig med et godt og tett samarbeid med klesleverandøren. Det er jo treningstøy vi skal bruke hver dag, så det å kunne være med å utvikle det og gi tilbakemelding og ja, feedback og ha et tett samarbeid der, det er jo veldig viktig. I kikkerten så har jeg jo Planica 2023, jeg har hjemmebane Trondheim 2025 og neste OL Cortina Milano 2026. Det er mine tre mesterskap som jeg tenker mest på skal liksom være mine beste år som langrennsløper. Så det motiverer meg veldig, og nå er jeg i min beste alder, så nå skal jeg virkelig kjøre på.